Velkommen. Vi skal i denne filmen her se hvordan vi kan bruke GeoGebra til å utføre et ubestemt og et bestemt integral. Vi taster først inn en funksjon. Fx er lik en fjerdedel ganget med x opphøyd i annen minus x pluss 4. Da ser vi at denne funksjonen plottes i koordinatsystemet. Og hvis vi nå først skal utføre et bestemt integral med grenser, så kan vi tenke oss at vi skal finne ut arealet under denne grafen, men over x-aksen, fra og med x lik 3 til og med x lik 7. Da taster vi inn en kommando. Vi skriver integral, og da kan vi velge mellom flere integralkommandoer. Vi velger den med parameterne funksjon, start og slutt. Og da taster vi navnet på funksjonen, og det er i dette tilfellet f. Og startparameteren, det er da den ene grenseverdien, det er 3, og den andre grenseverdien er 7. Hvis vi da trykker linjeskift, så ser vi at det da markeres det området som arealet er beregnet til, og det er 22,33. Så dette er arealet over x-aksen og under funksjonen mellom grensene fra med x lik 3 til og med x lik 7. Vi kan også bruke dette verktøyet til å utføre et ubestemt integral. Da taster vi inn kommandoen integral, og da velger vi kun den kommandoen med parameteren funksjon. Altså den skal kun stå funksjonen. Og hvis du da taster inn navnet på funksjonen, f, så ser vi at den plotter en ny funksjon her. Og så ser vi at her får vi det ubestemte integralet. 0,08 x i tredje minus 0,5 x i andre pluss 4 x. Her skal det egentlig også være en integrasjonskonstant pluss c, men den tar ikke dette verktøyet med. Og uttrykket vi ser her, g av x, det er da du ubestemte integralet av f av x, eller den antideriverte om du vil.